Og de jeg skal plage nå er altså en gruppe mennesker som jeg tror irriterer mange av oss. Og det er altså de som har såkalt glutenallergi eller cøliaki. Det finnes en ekte sykdom som heter cøliaki, og de folka er jo ekte syke. Det er jo ikke de vi skal til livs her. De holder jo på å drite seg i hjel av et stykke gråbrød. De skal ikke vi røre i det hele tatt. Men det er en gjeng der ute som ljuger. Og dette, jeg har gjort researchen min, jeg har sjekka. Det er 1-2% av befolkningen som har denne sykdommen cøliaki. Men det er 18% som sier at det er helt sant, jeg har det her. Det er 18% som sier at de har det. Det betyr at hver sjette hønsehjerne der ute påstår at de har en sykdom. Det er galskap. Om det er galskap. Altså, og det er veldig lett å avsløre. Man tenker sånn, og hvordan vet man hvem som har veldig lett å avsløre hvem som ljuger på seg? For de som er ekte syke, de som bæsjer på seg en bolle, de liker ikke å snakke om det. Men de folka som ljuger på seg cøliaki, elsker å snakke om cøliakien sin. Å, i helga, jeg fikk i meg noe gluten i helga. Satt på do helt til søndagen. Å, for et fantastisk menneske. Du er da, din... Altså, jeg må roe meg litt ned, fordi jeg skal innom noen fakta her. Altså, de går rundt i kantina her og forteller om hvor løs i blåseren de blir av bare å se på en brunostvaffel. Og så går de rundt og er sånn besserwisser i kantina med sånn, de har selvfølgelig med seg hjemmelaget lunsj, en salat med noe frø og noe granateple, det smaker jo helvetes hoggorm, alt sammen. Vi liker det ikke. Og vi vil ha vaffelen vår i fred. Du, hold deg bare langt unna. Du som står der som en jævla åndspygme skal fortelle oss om hva som skjer. Vi elsker gluten, vi! Jeg vil ha ekstra gluten på vaffelen min. Hvis du er så syk, så bli hjemme da. Ellers er vi faktisk nødt til å sjekke hvor syke det er med å tvangsfore dere med Juliusbrød, helt til du gulper sammalt hvete til langt ut på nyåret. Ta dere sammen! DAB-radiokanalen som gir ekte rock til folket. Radio Rock.